Jeg heter Andrea, jeg er 18, blir snart 19 år. Jeg går på Elvebakken videregående skole. Og jeg er en helt vanlig person. Jeg har bakka kontakt. Jeg kjemper for at smågodtprisene skal gå tilbake igjen til 2,90 kroner. Og at månedsbilletter på Ruter skal bli gratis. Trump. Han har veldig jevn og fin brunfarge etter brunkremen sin. Hei, så fin du er i dag. Ja! Jeg må jo si at jeg har et spesielt bånd til Gustav, da. Hæ? Hvem sa det før meg? Hæ? Er det... Nå blir det drama i gruppa, ass. Hvis vedkommende danser på bordet på fest, da er det...